Takk skal du ha, Hans Jakob. Da det Karin Wyrik fra Vestfold og Telemark, og Irene Dahl kan gjøre seg klar. Vær så god, Karin. Takk. Kjære landsmøte, kjære venstrevenner. 11.9.2023. Det datoen da Venstre skal gjøre sitt beste lokalvalg ever. Vi i medvind, og vi har nå en historisk sjanse til å gjøre et knallbra valg. Vi har en flott ledertrio som leverer hver eneste dag, så nå må vi ikke tryne på oppløpssida. Kan vi være så snill og holde oss til at det et kommunevalg? Og slutte å snakke om å legalisere hasj, eller at vi vurderer å gå i regjering med FRP rett før valget? Det et lokalvalg. Folk nå opptatt av at ikke de kan betale regningene sine, at de står i feil med å miste jobben, og at de kanskje ikke får beholde huset. Alle snakker om de høye strømregningene. De andre partiene diskuterer stort sett bare størrelsen og innretningen på strømstøtten. På kort sikt, viktig nok, men vi må vise våre løsninger. Vi må vise utålmodighet. Regjeringen med statsbudsjettet for 2023 i ferd med å kvele strupeutviklingen av fornybare energikilder og det grønne skiftet. Små og mellomstore bedrifter får nå en trippel belastning. De får en samlet, tydelig økt skattebelastning. Vi har snakket om økt arbeidsgiveravgift. De får en økt rentekostnad og mindre tilgang på kapital. De får betydelig økte energikostnader. I min kommune Sandefjord så det nå et revs av konkurser. Venstre skal vise tydelighet, og vi skal vise våre konkrete og kreative løsninger. Nå må vi hjelpe bedriftene med en rask omlegging til fornybare energikilder, slik at bedriftene kan redusere sine energikostnader. I solrike Vestfold solkraften en fantastisk energikilde, som vi må rulle ut i et mye raskere tempo, til fordel for bedrifter, for landbruket og for husstander. Det krever umiddelbart kraftig økte budsjettrammer til støtteordninger. Gevinstene får vi alle ta del i ved at den samlede produksjonen av strøm raskt kan økes, særlig om vi klarer å kombinere bruk av flere fornybare energikilder. Jeg forventer at Venstre tar den ledende rollen i Stortinget for å sikre at utviklingen av de fornybare energibærerne ikke stopper opp. Halvt minutt. Vi må gjøre modige og fremtidsrettede prioriteringer. Vi kan ikke forsvare at det pøses ut titals milliarder kroner i strømstøtte, men satsingen på helt nødvendig fornybar energi strupes. Lokalt og regionalt skal vi i Venstre gå foran og sørge for at kommuner og fylkeskommuner løfter fram fyrtårnsprosjekter. I Vestfold og Telemark vi allerede ledende på biogass. Vi kan ikke akseptere at regjeringen setter det grønne skiftet og energiomleggingen på vent i en situasjon der arbeidsplasser går tapt og natur- og klimakrisen bare forsterker seg. Du må runde. Fornybarsamfunnet må være bærende i Venstres marsj mot valgene i 2023 og 2025. Takk for meg. Takk skal du ha, Karin. Da det Irene Dahl og